President, mitt spørsmål går til kommunal- og moderniseringsminister Jan Tore Sanner. I budsjettforslaget for 2016 foreslår regjeringen igjen å overføre skatteoppkreverfunksjon fra kommunene til staten. KrF er like sterkt imot dette nå som det var forrige gang regjeringen foreslo det. Men mitt spørsmål i dag går imidlertid på innretningen. For i forslag til budsjett kan vi lese at 630 millioner kroner foreslås trukket fra kommunenes inntekter som skal overføres til skatteetaten i den forbindelse. Har man da tatt høyde for at det er ulik organisering av skatte- og økonomienhetene i kommunene når man har beregnet hvor stort trekket skal være? Vi får nå reaksjoner fra kommunene senest i går. Ifra kommuner på Jæren som påpeker at det foreslåtte uttrekket er mye høyere enn det de reelt betaler og bokfører for skatteoppkreverfunksjonen. Vi fikk også en melding i går om at i Kristiansand er det foreslått å trekke 17 millioner kroner, mens de oppgir å ha en netto utgift på 10 millioner. Hvordan har man da beregnet seg til beløpet 630 millioner kroner? Vi må ha sikkerhet for at tallgrunnlag som foreslås uttrekt stemmer med virkeligheten. Jeg håper statsråden kan bidra til en avklaring om det. Statsråd Jan Tore Sanner. President, forslaget om å statliggjøre skatteinnkreverfunksjonen, det er knyttet til ønsket om å få en sterkere fagmiljø, sørge for at vi også bekjemper økonomisk kriminalitet på en enda mer effektiv måte. Og fordi at dette er ikke en sak som innebærer lokalpolitisk skjønn, dette er en typisk statsoppgave. Og vi har også fått vel dokumentert at her ligger et betydelig effektiviseringspotensiale ved at vi gjennomfører en statliggjøring av skatteinnkreverfunksjonene. Og regjeringen har også lagt betydelig vekt på å ha en god distriktsprofil på det forslaget vi har lagt frem. Det blir redusert antall arbeidsplasser i Oslo, men Sogn og Fjordane vil opprettholde det antallet som de har. Når det gjelder måten dette da er beregnet på i budsjettet, så kvalitetssikrer både Finansdepartementet og mitt departement gjerne de opplysningene som har kommet frem i høringene, så jeg vil oppfordre representanten Toskedal til å oversende de eksemplene som har kommet, og så vil våre departement kvalitetssikre de tallene. Toskedal. Ja, takk for det, og det skal vi gjøre. For det oppleves urimelig hvis trekket overstiger de reelle kostnadene i den forbindelse. Men vi vet at kommunene, innkreving av skatt, det ligger ofte til samme enhet i en kommune der de krever inn forvareavgifter, barnehage, kulturskole og så videre, sånn at kommunene har ofte samlokalisert denne kompetansen. Det gjelder både regnskapssystem og der sitter de med en fingerspissfølelse med kommunens innbyggere. Kan statsråden se at ved å flytte skattekreverfunksjon, så står et fagmiljø i fare for å bli skadelidende? President, det har over mange år vært en sentralisering av skatteinnkreverfunksjonen, hvor kommuner har gått sammen nettopp for å skape sterkere fagmiljøer. Og det er en utfordring fortsatt i en del kommuner at fagmiljøene blir for små og for sårbare. Det er vår samlede vurdering at vi vil få en mer effektiv skatteinnkreving, vi vil få sterkere fagmiljøer, og når vi i tillegg også sørger for at det blir en god distriktsprofil på denne endringen, så har jeg heller ingen problemer som kommunalminister å stå bak det forslaget som regjeringen har fremmet.